Det som skal skje I dette prosjektet jeg skal være meg selv egentlig, jeg skal være en lærer, og jeg skal undervise i drama, og det Ibsen og Per Gynt som greia. Ja, dosent som heter Per. Ja, du tenker bare. Vi prøver å lage en teateroppsetning for intetanende elever som ikke vet noen ting som skal skje, og hele klasserommet skal på en måte forvandles til en teaterscene mens de har undervisning. Uten at de skal vite om dette på forhånd. Det et stunt dette her, det blir spennende. Jeg spent på hvordan elevene tar det. Det klart, det sånn, hvis Agnes blir oppdaget I skapet før hun kommer inn, og liksom, da alt kjørt. For veldig mye jo nettopp elevenes reaksjon på selve stuntet. Jeg veldig spent, altså. Jeg veldig usikker om jeg tror. Jeg må jo bli en suksess. Fugle synger I tretoppene. En grønnkledd kvinne går I skogen. Det sant? Så sant som jeg heter Per, så sant som du en deilig kvinne. Jeg veldig spent på hvordan dette skal gå. Da. Det masse hemmelighetskremmeri, og det masse folk I sving. Og jeg bare håper at det ingen som oppdager det. Så det gjelder også at alt pottetett helt til klokka 9 på mandag morgen. Så draker det løs. Bare sett dere ned på plassene deres. Ja, hvordan var det å lese Per Gynt I helgen? Var versene til Henrik Ibsen vanskelig å forstå? Skjønte ingenting? Dere spente på hvordan vi går videre? Vi I en skog med susende løvtrær. Stjerner blinker gjennom løvet. Fugler synger I tretoppene. En grønnkledd kvinne går I skogen. Og Per Gynt følger etter henne med all slags forelskede fakter. Det sant? Så sant som jeg heter Per. Så sant som du en deilig kvinne. Vil du ha meg? Du skal se hvor fint jeg mente her. Du skal hverken trå veven eller spinne mat skal du få så du ferdig å sprekke, og aldri skal jeg deg I året trekke. Ikke slå meg heller. Nei, var det likt? Vi kongssønner, vi slår ikke kvinnfolk og slikt. Du kongssønn? Ja. Dovrekongens datter. Du det? Mhm. Inne I ronden har far min sitt slott. Ja, da har mor min et større, så vidt jeg fatter. Det en ting du skal komme I hug. Tvefolt laget alt vi eier. Ja, men det ikke akkurat slik hos oss? At gullet synes deg rusk og boss? Svart tykkes hvitt, og stygt tykkes vent. Stort tykkes litt, skitten tykkes rent. Ja, så ser jeg, Per. Vi passer jo sammen. Som ben og broken, som hår og kammen. Nylig gikk jeg så stur og lei. Nei, en vet aldri hva der kan hendes. På ridestellet skal storfolk kjennes. Når vi ferdig, hadde det gått helt strålende. Alt klaffa, og alle happy, og ikke minst jeg kjempehappy. Jeg har vært litt stressa, så det bare supert. Han veldig flink, han gjør at det morsomt å lære. Han har liksom timen på en annen måte, da. Han gjør veldig mye annerledes, da, som jeg ikke har opplevd med noen andre lærere før. Og så gjør han det veldig morsomt når han lærer oss, da. Så ja, han en veldig god lærer. Han behandler ikke alle som etter han var alle sånn enkelt personer bra, liksom. Så han morsom. Ja, han veldig god humor. Og kunne gi dem dette I på en måte en slags sånn presang til dem, da.
Det synes jeg de fortjener. Det gikk jo bra. Jeg tror de var veldig sjokka. Jobben som lærer er fantastisk. Jeg har ikke angret en dag på at jeg møtte jobb som lærer. Gleder meg til hver eneste dag. Det er så mange utfordringer, det er så mange ulike arbeidsoppgaver og ting som skjer. I tillegg, hvis du er glad i å jobbe med mennesker og se mennesker utvikle seg, så liksom, ja, da du blir bare proppet full av energi hver eneste dag. Og det er i hvert fall det som er min glede med å jobbe her, da.